det var litt skremmende. Det var litt scary, hva som skjedde egentlig der. Første tårnet vår helst passer ut. Super nice. Og så nå skjønner jeg mye ut igjen. Nei! God dag alle sammen, og hjertelig velkommen. Fingedal, mitt navn er Fredrik Eren Nordvind, og i dag er vi tilbake med en splitter ny video på min kanal. I dag så skal vi ta og spille Bed Wars. Jeg har spurt dere på Snapchat om utfordringen til Bed Wars, og jeg fikk en utfordring som var kjempebra, og det var nemlig å lage et stort slott i Bed Wars in-game. Så det er det vi skal ta og gjøre i dag. Det skal være kjempestort, det skal være verdens største Bed Wars slott. Så vi er inne på PPOs akkurat nå, som dere sikkert kan se. Det er en stor, eller det er en liten mengde her med en del serier. Det er som alltid kjempetøft, men vi må ta og finne ut på hvilket map vi skal ta og spille, og hva som passer til å lage et slott på en brukbar tid. Så skal vi se om vi må ha et map som har litt størrelse på seg, og jeg vil ikke si Battleground, men det er for stort, tenker jeg. Fairytale, Magic Wally, Medieval, nei, jeg føler egentlig det at Beach Wally er den perfekte. Så den er det vi skal ta i dag. Eller vi skal se om Beach Wally, Atlantis, har du noen i din lobbyen? Det var ingen i lobbyen, nesten ikke. Ok, da tar vi Beach Wally. 3. Alright, supertvilt, vi kom rett inn i matchen, og nå starter den om 5 hele sekunder. Jeg gleder meg ekstremt masse til å se hvilket lag jeg blir på, og jeg ble selvfølgelig på det fantastiske grønne laget, så det er supert. Ok, så da er startupen her nå. Vi skal ta og samle så mye bronsje som vi bare tar og få til, men først skal jeg bare sjekke om jeg har på far i videosettings, og har den på normal. Ok, nydelig. Så, det vi må ta og gjøre er å samle så mye bronsje som vi bare tar og få til. Vi skal lage et superstort slott, og slottet, det skal ta plass da, skal vi se hvor skal slottet ta plass, er egentlig på toppen her, tenker jeg, helt på toppen, eller kanskje, hva skal jeg si det, kanskje bak her, eller på siden. Litt skeptisk på dere der, men jeg er litt usikker på hvordan jeg skal plassere shotet, men jeg tror i alle fall vi kan da plassere det en eller annen plass rundt basen der. Det tror jeg blir kjempebra. Vi må i alle fall ha den ganske høyt opp i alle fall. Så mens jeg holder på med det her også, må jeg vel sikkert ha en litt armor også. Så kjøper meg, ja, kjøper den beste armoret, selvfølgelig. Vi liksom går litt sånn high class i dag, vi er ikke noen sånne lowballers. Vi skal da selvfølgelig ta og kjøpe det beste armoret som vi får på markedet. Vi må også ha pickaxe, og vi må også ha masse blocks. Så det spørs altså om jeg kanskje må over på en eller annen fiendelig øy og hente mer bronsje, for jeg tror kanskje produksjonen her ikke er rask nok, for å si det sånn. Skal vi se, vi var grønn, og nå kommer rød her, ja, nei, ok, blokket seg opp, da må vi bare springe opp. Kan ikke dø allerede nå, det går ikke. Kom igjen, vi må her. Der. Kjem igjen, det gjør den ikke. Ok, kjempebra. Uff, herregud, jeg trodde sånn helt seriøst at det her var liksom dommedagen, at vi skulle miste senga våres. Åh, det er ikke bra i det hele tatt. Så, jeg bare tar og springer nedover her nå. Er det noen fiender her, egentlig? Det er det ikke. Kjempebra. Da får vi i hvert fall ta og hente alle de bronsjen som er her. Og så skal vi ta og bygge oss ut av seg, for dette skal bli stort shot, dette skal bli så stort shot, og jeg gleder meg. Kanskje vi skal ta og bygge høyden, vi går dit, så bygger vi oss rett opp, ja det gjør vi. Men vi må ha masse bronsje, for vi tar og fortsetter med det i alle fall. Åh nei, der ble senga vår tatt, og fy flate, det går overhovedet ikke bra. Ok, vet du, hva vi må ta og gjøre nå, vi må bare ta og komme oss ut hit nå, der er allerede blå. Åh, fy til katta, nei, det går ikke, vi må ses opp høyden. Vi må på høyden nå, det går ikke, vi må på høyden. Vi må lage basen med en gang. Vi har ikke så veldig mange blocks, ikke i det hele tatt. Og vi trenger mer blocks, det gjør vi. Nå kommer de opp, og fy flate, det er mange som kommer! Herregud, det er mange som kommer, og de er supergreier på å komme opp. Kjør her. De er styrer på å komme opp, vi må lage basen med en gang, vi må det. Vi må egentlig gjøre opp for å lage dere basen vår. Vi må det, dette er ikke bra helt tatt. Vi må ta og, skal vi se hvor langt må vi gå opp da? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, og der, nå tror jeg i hvert fall nok. 4, 5, skal vi se her nå, vi må ta og gå 5 ut, 1, 2, 3, 4, 5. Og nå kjenner jeg en liten lurefaks her, vet du, han kan ikke komme opp. Der da, godt, åh, det var laget, åh, fy flate, jeg trodde sånn helt seriøst at det var en fiendtlig spiller. Åh, og der kjenner det en, der kjenner en rød selvfølgelig. Ikke bra. Og 1, 2, 3, 4, 5, nå kommer det en liten luring her, altså, vi skulle gjerne ha det fiskestang. Skulle vi. Han har masse blocks, kjempebra, vi må ha en fiskestang egentlig, altså. Nydelig. Skal vi se, må du slå den ut, prøv å slå den.
Åh, det er spennende. Du må seriøst ikke ta meg ut nå, altså, kompis. Da blir jeg sur. Hvis du tar meg ut nå. For jeg har lyst til å lage dere bossen min, altså. Jeg har lyst til å lage verdens største slott i Bed Wars. Ok, men i alle fall, da har vi laget på toet på den her... Skuta, jeg ser han der, han er der fortsatt. Og det er egentlig, han kommer til å lure seg opp og begynne å ta oss en eller annen gang. Men nå skal vi i alle fall begynne å lage selve slottet. Og det må vel, skal vi se hvor høyt må det være da. Skal vi se her nå da, vi må i alle fall ha en liten trapp som går opp. Og den må starte her. Skal vi se her nå, nå må jeg være sikker på det jeg lager egentlig. 1, 2, 3, og så 1, 2, og så 3, og 1, 2, og... blir det her feil, eller blir det riktig? Dette tror jeg blir feil. Eller kanskje ikke det. Og det skal, hvor høyt skal det egentlig være? Det må være litt grann høyde på det, må ikke det. Skal vi se hvor høyt skal det egentlig være, da? Det var det som er det større spørsmålet på hvor høyt ene tårnet her skal være. Det må være grei høyde på det, da. La oss si... Det der... tror jeg er det meste, ok. Blokker, han har ikke blokk, sant? Skal vi se, vær så god. Jeg har ikke så mye blokker selv, egentlig. Jeg vil ikke gå ned, jeg vil ikke dra ned. Ikke helt tatt, jeg vil ikke dra ned. Vi må bare droppe dem her. Oi, oi, oi. I alle lager. Sånn, oi, det. Ok, det var litt skremmende. Men det var litt scary, hva som skjedde egentlig der? Da er i alle fall den første... første tårnet våre plasser ut. Super nice. Og så nå kjenner jeg meg ut igjen det. Nei! Hva? What? Hva er det her for noe? Hva er det her for noe? Jeg blir jo slått ned av en spectator, jo. Nei, der. Jeg blir drept av en spectator. Hvordan går det der an? De spectator meg, og så dør jeg. Det er jo ikke noe artig da, det er ikke noe kult helt tatt. Nå skal jeg liksom lage verdens største slott da. Fy flotte! Ok, men i alle fall, vi tar og prøver på nytt her nå. Jeg vil ta et map som går ganske fort, og som har masse iron på seg. Det er ikke iron, det er med denne bronsje, så vi får laget det slottet vårt veldig, veldig fort. Jeg har lyst til å prøve Western da. Jeg har faktisk da veldig lyst til å prøve. Men hvor finner jeg egentlig Western? Alright, super! Da er vi inn i matchen, og nå skal vi ta et nytt forsøk på å da kun ta og lage et stort slott. Skal vi se her nå, så tar vi og kommuniserer med lagkapitan. Halla, folkens. Halla, folkens. Samle så mye bronsje dere klarer. Så lager vi Bed Wars. Så lager vi verdens største Bed Wars slott. Ok, det her tror jeg i alle fall blir nice. Det her tror jeg blir utrolig nice også. Så vi må ta og samle inn så mye bronsje vi bare klarer nå. Jeg tror kanskje også lagkameraet våres er med på det. Jeg håper det, altså. Men vi må også ta og samle inn veldig masse støff. Så skal vi ta og samle inn leather her nå, litt armor. Så går jeg an å hente litt randre... Altså samme som Donald Trump Challenge. Donald Trump Challenge. En ting som er super chillende av meg YouTuber, du trenger ikke å lage din egen brødganger her, for du har jo blå, og du har jo gul lag. De kommer jo etter oss. Trenger ikke engang å lage din egen brød, for de kommer etter oss. Åh, så jævlig bra, så jævlig morsomt. Det er komisk, det synes jeg er kjempeartig, egentlig. Så det er liksom, kan bare ta og, hva skal jeg si? Kan bare ta og lene seg tilbake i stort sånn her, så det er godt i rette her nå. Og så bare venter jeg, bare skjer på at de kommer bortover, altså, de måtte lage seg en bru bortover. Hei, hei, du hørte vel ikke at jeg snakket? Tusen takk. Nå skal vi se her nå, nå har vi fått en god del bronsje, og vi har fått en god del sandstone, nå har vi 9 stacks med sandstone, det er alt vi trenger for å da lage slottet, så vi skal ta og lage lufta, vi trenger også litt mat da, ikke så alt for masse, men i alle fall litt randet, så 40 sikker, ok, det er noe, vi kan sikkert ta oss og bruke 20 ramløsa, citrus. Så vi tar og skaffer oss litt randre mat, vi har sikkert sånn 10 stykker her nå, og så har vi nok sandstone, da kjører vi på. Nå kjører vi, boys. Da er det bare å kjøre på og fylle det ut, gutta. Og det gjør han nå, nydelig, det her blir bra, gutta, det her blir nydelig, det her blir dritbra. Og jeg ser de bygger seg over til oss, de bygger seg til senga, den får de bare ta ut. Ok, det får de bare ta og gjøre.
Ja, så her da. Her har du begynt allerede. Nydelig. Skal vi se. Sånn. Der. Og så skal vi over hit. Han her, Kisen har skjønt det altså. Han har skjønt det. Han skjønner virkelig hvordan du lager et slott der altså i Minecraft. Det er bra. Der. Da har vi i alle fall laget det. Og så må vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 er nok blocks. Det er nok blocks. Skal vi se her nå. Der. Og så må jeg lage den rundingen som skal være bort hit. Så må jeg bare ta og fylle inn blocks etterpå her nå. Sånn. Og så ta og fylle inn blocksene her nå. Så jævlig nice. Da har vi i alle fall ene slottsvengen vår her nå. Den er ferdig. Den går sånn. Dette blir bra altså. Dette tror jeg blir super nice. Dere ser vel sikkert selv da på hvordan dette blir. Jeg har i alle fall stort tro på at dette blir en super nice slott. Og nå kommer grønn også. Nå kommer grønn. Å, fy til hva da. Alien. Nei, ikke noe broadcast nå, nei. Her er grønn. Jeg har lyst til å bare bygge den basen her i fred. Kan jeg være snill og få lov til å bygge den basen her i fred, vær snill? Det har vært utrolig snilt i alle fall hvis jeg kunne ha fått bygge den basen her i fred, kompis. Der kommer den opp. Sånn, jeg har i hvert fall litt vann i brukbart gear. Og quit. Der, ja. Der tok vi den ut. Kjempebra. Da må jeg bare ta og lage basen her nå, for nå skal jeg ta og fullføre den her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kjempebra. Og nå må vi i alle fall ta og regenerate litt randje før vi tar og fortsetter. Dette skal bli en stor base, det skal bli en super nice base, og jeg skal virkelig klare å få til runden her. Før både tiden min på kameraet og absolutt alt slutter. Ok, jeg vet ikke om dette er helt artig lenger egentlig for meg da, for jeg har jo så å si egentlig ikke sjanse. Men jeg skal i alle fall ta og gjøre denne basen her komplett, før jeg tar og starter på noe nytt. Det har jeg veldig, veldig lyst til i alle fall. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Den skal være 6 opp, for at tårnet må være høyere enn veggene, for tårnet skal være sånn utsikt på oss, og nå ser de skjem også. Det er ikke bra. Det er ikke kult, altså. Sånn, der. Da går det opp, og da har vi i alle fall ene veggen. Den er plassert der, og tar jeg ikke helt feil nå, så kan vi ta og la en vei ut sånn som det her. Nei, det var feil. Det var en bort hit, hva? Sånn. Der. Da ble den riktig. Så da blir det i alle fall. Hvordan blir det da? Ja, ok. Det blir sånn at vi bare hopper ut her, der. Blir det. Ja, det blir det. Tanken var grei da. Tanken var AK-verdene. Tanken var helt grei. Og så tar vi og lager sånn. Så vi får to innganger. To dører til slottet vårt. Jeg skjønner det blir så nice, dere. Jeg skjønner det blir super nice. 2, 3, 4, 5, 6. Oi, nå kjenner folk her også. Nå har jeg besøk. Jeg fikk ikke til å fullføre slottet mitt. Men vi kom oss ikke så langt da. Det har vært kjempebra. Men i alle fall, jeg synes i alle fall den utfordringen her var kjempeartig. Jeg skal sikkert ha med en annen teammate neste gang til å få til å fullføre det her. I alle fall, hvis du likte den utfordringen her, hvis du i alle fall likte oss og prøvde å lage et stort slott i Bedwars, så ta gjerne og legge en tommel opp, ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Snakkes vi i morgen med en splitter ny video. Ok, ha det bra!